No? Ah, ok, ringen. Uskjent. Skal vi Ja, bare litt gi i høyskolen bare. den litt. Skal ringe, ja. Noen som ikke vil ta telefonen, da? Det telefonnummeret gikk ikke. Får prøve det annet da. Ingen som har lyst til å svare nå for tida. Hei, vi ringer fra. Kan jeg få en burger? Men skal vi ringe nå, Torgil? Ja, vi skal ringe Burger King. Hallo, liker du McDonald's? Hæ? Liker du McDonald's? Hvem er det du snakker med? Hvem er det du snakker med?